glass. En sjelden vare som vi i dag tar for gitt. Den eldste glassbiten vi vet om er ca. 5000 år gammel, funnet av arkeologer i Egypt. Og i dag foregår glassblåsing på samme måten som for flere hundre år siden. Den eneste forskjellen er at vi har elektriske fyrte ovner. Og så har vi en gasstrommel som de hjelper seg til å varme opp arbeidet med. Men ellers er det metodene og verktøy det samme. Men det var først på 1700-tallet at vi begynte å lage vårt eget glass i Norge. Da var det ekstremt eksklusivt. Det var ingen som hadde det privat. Og den meste av produksjonen, det var laget for Europa, det var laget for kongen i Danmark, i København, og hoffet og adelen som var på den tiden. Her er noe av det aller første som er laget av finglass. De rikeste fikk glass å drikke, men for allmuen var det annerledes. Det som ble tilgjengelig for folk flest først, det var flasker og sylteglass. Og de første flaskene fra Hadeland glassverk, de kunne se sånn ut, for eksempel. Dette her er en typisk flaske fra 1700-tallet. Endelig kunne vi fylle øl, sprit, medisin og saft på flaske. Og syltetøy på glass. Men glasset påvirket også livet til folk på en annen måte. For første gang i historien var det nå mulig å lage vinduer. Endelig fikk vi dagslys inn i husene. Det ble lettere å holde rent, og vi fikk mer tid til å arbeide under tak og til å lese.